du ville tappe noen på første date ute, hvor hadde du gått? Colonel Mustard og drukket øl, det er det jeg alltid gjør. Hvis du skulle! Jeg ville aldri ha gjort det! Egil! Kan vi ikke si noen venner hjem til meg nå? Så jeg har noe å relatere til? Du kan ikke skjønne nå, Kim, etter en time, at du kan ikke spørre om sånn der. Så skal du på romantisk date, vet du hvem du sitter her med? Nei!